Håper vi ikke mistet hele opptaket. Den andre du kan bruke for å komme til menyen er Ctrl-T. Det står jo der oppe. Og da kan du bla gjennom menyen bortover hvis du har lyst til det. Veldig sjelden du har behov for det, men du kan i hvert fall gjøre det. Det som du vanligvis gjør er bare å søke etter det du skal ha. Dere husker at i Less og i Aptitude og i mange andre programmer så søker du mot hans skråstrek. Så nå trykker jeg altså inn skråstreken som er over 7-tallet. Da kommer det opp til søkefeltet. Og så skriver du det du skal søke for. Og hvis vi vet, vet hva det starter med, så skriver vi alltid den der hatten der. Da lærer dere litt, det har jeg sagt før, men jeg sier det gjerne igjen, da lærer dere litt regulære uttrykk. Den hatten betyr starten av linja. Så hatten betyr ikke noe tegn, den betyr bare at nå er vi på starten av linja. Og så skriver vi det som skal komme. Og siden vi skal installere SSH Guard, så ser dere at den dukker opp allerede etter SSH G. Nå har jeg valgt den der. Vi kunne ha trykt Enter for å få vite mer om, men jeg vet at det er den jeg skal ha. Du kan da velge en pluss for å velge en. Og så er det GG for å installere. Da får du en preview og så en til. Hvis jeg nå trykker G en gang til, så vil den installert. Men det skal jeg ikke gjøre, for jeg skal jo installere med apt-get i stedet for. Men en G til så hadde dere vært i mål. Som sagt, hvis dere vet hva et verktøy heter, så er det her foretrukne måten å gjøre det på. SSH Guard. Nå har den installert seg, og den har allerede begynt å overvåke loggfilen vår. Så senere i dag skal vi se om den der har klart å gjøre noe forskjell. Ok, hvordan får den til å blokkere en adresse? Jo, da bruker den en brannvegg. Noen av dere har en brannvegg eller en firewall på PC-en din. Alle bedrifter har det helt ytterst. Høyskolen har det også. En brannvegg som beskytter oss mot angrep. Så den brannveggen på serveren, den vil blokkere den IP-adressen som har prøvd å logge seg mer enn 4 ganger. Hvis vi trenger å se på hvem som er blokkert, så er det vanligvis IP-tables som brukes. Så IP-tables. Og IP-tables-save, den viser oss hvordan tabellen ser ut nå. Og nå ser vi at akkurat nå så er den helt tom. Vi ser at det er en linje med SSH-guard der, men ellers så er det ingenting annet. Det betyr rett og slett at SSH-guard ikke har blokkert noe enda. Og det her skal jeg komme tilbake til etterpå i dag og se om det har skjedd noe. Om han er et tulling som har prøvd seg 26 000 ganger, også har prøvd seg i løpet av forelesningen. Det hadde jo vært veldig kjekt. Grunnen til at jeg har tatt det veldig med ro med å installere SSH-guard, altså driver du din egen server, så installerer du det der med en gang. Men jeg har gjort noe med deres servere som gjorde at han aldri hadde klart å logge seg inn som root uansett. For i SSH så kan du si fra at root ikke er lov. Så da skal vi ta oss en tur i en konfigurasjonsmappe. Vi husker at all konfigurasjon der ligger under ETC. Og legg merke til at jeg sier ikke skråstrekk ETC, jeg bare sier ETC for jeg er lat. Så nå er vi i mappa ETC SSH. Der ligger konfigurasjonen for alt som har med SSH å gjøre. Det ligger noen nøkler her, og så ligger det en SSH-dconfig. Så den kan vi åpne. Så D-en står for daemon, som er selve tjenesten. Og her står det bla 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 nedover. Og så står det en linje her som er sentral. Og den har jeg ordnet da mens dere, før dere fikk serverne. Og der står det rett og slett permit root login. Nei, ikke faen. Så han her som har prøvd 26 000 ganger, han kunne ha prøvd 3 millioner ganger hvis han ville. Han hadde aldri kommet seg inn. For det går ikke an å logge seg inn på serverne deres som root. Så han må i tillegg gjette brukernavnet deres, som altså er stud, og så 6 siffer. Og så gjette passordet deres for å klare å komme seg inn. Og så må han gjette at dere har sudotilgang. Så jeg har på en måte gjort litt for at serverne ikke skal bli hacka i hjelm med en gang. Sånne ting som det her er ekstremt viktig når man drifter en server, og alle tjenester vi setter opp er sånn som det her. Så nå har vi gjort det sånn at det er umulig å bruke SSH for root. Du kan gjøre det samme for userdir i Apache. Kanskje noen av dere som har fått det mener at man kan disable root-tilgang for userdir. Når vi skal holde på med Samba, så kan vi gjøre det samme.
Så bare legg merke til at alle ting er bygd sånn for å beskytte den her root-kontoen som er veldig viktig. Da skal vi hoppe til Samba og SMB. Og så håper jeg vi finner masse spennende igjen etterpå. Vi kan jo bare ta en sjekk om det har skjedd noe. Neida, fortsatt tomt. Jeg er kanskje litt optimistisk å håpe det i løpet av de 2 minuttene jeg stod og pratet. Ok, så prøv å se det her da i sammenheng. Nå hopper vi elegant tilbake til Samba. Som Samba som deler ut en mappe, hvor man kan skrive og lese, mens Apache deler bare ut filene for lesing hovedsakelig. Det er det som er tanken der, selv om dere kan laste opp bilder. Samba, eller da protokollen SMB, er selvfølgelig eldgammel, som alt mulig annet vi prater om, men den har blitt videreutviklet til CIFS, som er Microsoft sin vel mer moderne variant. Samba, det er rett og slett av programvaren på Linux som implementerer det der. Den heter jo ikke det på Windows. Så når vi har pratet ferdig om det her, og det tar jo ikke så lang tid, kanskje vi klarer å holde på til pause, så skal vi etter pausen ta og konfigurere opp Samba, sånn at den oppfører seg sånn som vi vil. Den konfigurasjonen er mye, mye lettere enn Apache, by the way, hvis noen synes Apache-øvingen var litt sånn kinky. Noen forkortelser kan vi veldig godt, ikke sant? HTTP, Hypertext Transport Protocol, det klarer vi å huske. En URL, Uniform Resource Locator, ja, det går ganske bra. Men SMB og CIFS er ikke sånn som vi går rundt og husker. Men av og til så går det å huske at det står for Server Message Block. Men det sier jo ingenting om hva det er. Men det er i hvert fall sånn på en måte protokollen er bygd opp. CIFS, den er kanskje litt lettere å huske da, for det er file system, de to siste, ikke sant? Og så er det å prøve å huske på Common Internet. Men uansett, SMB på 80-tallet utviklet av IBM for å kunne utvide funksjonen i sine systemer til å dele ut filer, rett og slett. Og så tok da Microsoft tak i det her, og det som skjedde, det vet du alle sammen, at Microsoft utkonkurrerte alle andre, altså Windows som operativsystem, ble dominerende. Mac har kommet veldig sterkt de siste 5, 10 årene kanskje. Men det var en lang periode hvor Microsoft med sitt Windows-operativsystem nesten hadde monopol. Det betyr at den standarden her, SMB da, eller CIFS, er implementert overalt. Så Mac skjønner den protokollen, Linux skjønner den, alle Unix-varianter, alle sammen kjenner til den der. Derfor er det interessant å sette opp Samba, fordi at du da samtidig støtter alle operativsystem. Så kommer det en tulling som har et eller annet rart BSD-operativsystem, så virker det. Kommer det en kul designer med Mac'en sin, så virker det. Kommer det en helt vanlig økonomiansvarlig med sin Windows-maskin, så virker det. Derfor er Samba eller SMB kult. Egentlig så er det en relativt kjedelig protokoll. Det er mye, mye artigere å drive på med Dropbox og sånne ting. Som er på en måte fungerer bedre for den måten vi jobber nå til dags. For det her er mye mer avhengig av at du er online hele tiden. Det er ikke så glad i ustabile nett, mens dere vet at Dropbox og Google Drive og sånn, det er basert på synking når ting endrer seg. Det fungerer ikke på samme måte. Det er helt åpenbart en klient-tjener-protokoll. Alle de tingene vi prater om, nesten alle tingene vi prater om, er en klient-tjener. Så klienten, bare for å si det, det er laptopen din eller PC-en din. Ikke sant? Det er den som er klienten som henter eller skriver til det området som tjeneren setter ut. Så i det tilfellet her så er da tjeneren eller serveren, det er den du har fått i kurset. Og hvilken klient du bruker, det går for det samme. Og det her er artig med Samba er at du nå også kan gå ned på labben og prøve der. Bare sette ned ved hvilken som helst PC der nede. Og så går du Windows Utforsker og mapper opp en nettverksdisk. Og det skal vi prøve etter pausen, se om vi får det til. Så har vi en del andre ord som vi bruker i forhold til SMB. Og noen av dere har hørt om NetBIOS og NetBIOS-protokollen. Den hopper vi elegant over, men funksjonen til den er å finne maskinene, altså en lokasjonsprotokoll. Og det er den som Samba bruker,
Men hvis du setter opp med moderne Windows-nettverk, så vil ikke de lenger bruke NetBIOS. De bruker den som heter WINS. Grunnen til at vi nevner de tingene her er selvfølgelig fordi at dere som IT-studenter skal ha noen knagger. Litt sånn som når dere gikk på barneskolen, så lærte dere litt om religion og alt mulig rart. Her skal vi også kunne en del ord og vite omtrent hva det er. Det er ikke alt vi skal vite grundig. Så når det gjelder for eksempel SMB-protokollen, så er det ikke forventet at dere vet hvordan den ser ut. Dere husker kanskje tilbake til to uker siden at vi snakket om HTTP, hvordan en forespørsel og et svar var bygd opp. Altså der gikk vi gjennom protokollen, hvordan den virker. Vi viste det med Telnet eller i utviklerverktøyet til nettleseren. SMB så skal dere få slippe det. Det er ikke en så lett protokoll å jobbe med. Og det handler jo litt om at alle de tingene vi sender er binære data. Det er ikke tekst, sånn som i HTTP. Ok, så her var det noen knagger og hugger koblet her på. Nå tror jeg vi allerede har skrytt av Windows sin dominerende rolle. Vi har sagt at det finnes overalt. For Unix så heter den gjerne Advanced Server. Det var den som var dominerende. Det er veldig få som bruker Unix nå til dags, fordi at Linux har tatt over. Ja. Ok, hvordan funker det? Jo, det fungerer nesten litt sånn som det gjør med andre ting, at du må finne det først, og så setter du opp en forbindelse. Og hvor vi, når vi holdt på med Apache, så pratet jeg masse om DNS. Vi måtte ha DNS for å ta domenenavn og oversette en IP-adresse. Her bruker vi NetBIOS for å ta den IP-adressen og finne den rette ressursen. Så det er i tillegg til DNS det her kommer oppå. Hva er så Samba? Jo. Det er rett og slett en samling med program. Litt forskjellig funksjonalitet. Vi skal gå gjennom lista etterpå. For stjerne Nix. Hva mener jeg med det? Jo, da mener jeg Unix, Linux og dermed også samtidig Mac. For de av dere som har sett nøye etter, så er en Mac det er et grafisk grensesnitt oppå BSD. Oppå OpenBSD sannsynligvis. Husker ikke farta. Så det, under Mac'en din så ligger det en Unix skjult, kort skjult. Det er ikke så sexy, så det kan ikke de prate om. Men det er det, derfor dere har terminal på Mac, dere som har det. Den har en del programmer som er støtteprogrammer, og så har den to tjenester. Så den ene er SMBD. Det gjenstår alltid for Daemon, ikke sant? Og Daemon har jeg fortalt hva det er oversatt med på norsk. Ikke. Dere husker det nemlig, for det er oversatt med Nisse. Jeg har vært med å oversatt mye programvare, og så av og til så har man problemer med å finne ut hva man skal kalle ting. Så oversette Daemon med demon. Det er ikke veldig bra. Det høres ikke veldig positivt ut når Apache-demonen kjører på datamaskinen din. Not so much. Så da bestemte jeg seg for å kalle det Nisse. Og det er jo også like tåpelig. Så derfor så sier jeg Daemon. Men det betyr rett og slett tjenesten som står og går. Altså et verktøy som står og går hele tiden i bakgrunnen. Så en Daemon den ligger bak i operativsystemet ditt og putrer og går hele tiden, som rett og slett er den tjenesten du bruker. I tillegg så har den da selvfølgelig den NetBIOS-Daemon som tar ansvaret for å finne ting og bli enig om hvilken protokoll du skal bruke. Det som er viktig å huske på, litt forskjell fra læreboka, bitte liten, er at vi har økt fra Samba 3 til 4. Forskjellen i konfigurasjonsfilen er én linje, men det tar jeg nå på forelesning, ellers så er faktisk det som står i læreboka helt riktig når det gjelder konfigurasjonen til Samba. Så det går an å lese læreboka uten å bli, komme feil informasjon. Hva støtter Samba da? Det er jo litt viktig. Jeg har jo bare snakket om filer, men den støtter også deling av hovedsakelig skrivere da. Så du kan faktisk da sette opp et nettverk av skrivere og dele det ut via Samba, sånn så hvilket som helst operativsystem kan koble seg til. Og det er jo veldig kjekt. Av og til så bruker du det til autentisering også, men ikke så veldig mye, for da har man gjerne satt opp noe annet som LDAP for eksempel. Okay. Det er et ord for en tjeneste som tilbyr en autentiseringstjeneste. Og en autentiseringstjeneste er altså en tjeneste som lar folk logge seg inn. Mm-hmm. Verktøyene vi har, altså programmene i tillegg til de to tjenestene, er de her. Og noen av de her skal vi bruke, andre trenger dere kanskje ikke bruke. Så SMB Client, det er rett og slett et program som kobler seg opp mot
en tjener som tilbyr SMB. Det er rett og slett et verktøy for å teste en forbindelse. Klarer jeg å koble meg til? Ja eller nei? Og så kan du se hva som er der inne. Du kan sammenligne det med FileZilla. FileZilla bruker dere for å logge inn og se filene, ikke sant? Du kan bruke SMB Client på samme måte, bare at det er på kommandolinja. Det som dere kommer til å bruke mye er SMB Password. Det setter passordet for Samba-brukeren. Jeg kommer tilbake til det etter pausen. Men bare husk på det. Hvis dere ikke bruker det der, den kommandoen, så kommer dere ingen vei. Mange som glemmer å bruke den, og da skjer det ingenting. Det oppretter og setter passordet for en bruker. SMB status gir deg bare status på om det putrer og går. Og så husker dere at for Apache så kunne vi, for å teste konfigurasjonen, så hadde du Apache CTL og så mellomrom config-test. Noen av dere prøvde jo det på øvingstimen i forrige uke. Og når den sa syntax OK, så var vi happy, ikke sant? Vi har det samme for Samba. Det heter test-parm. Veldig lurt å bruke det, for Samba er sånn at den bare ignorerer feil. Hvis du skriver noe feil, den linja den hopper jeg bare over, og du tror at du har satt opp alt sammen riktig og sikkert og trygt, og så har du gjort en syntaksfeil, og så står det bare og går. Dere husker Apache var jo sånn at den startet ikke opp hvis dere skrev feil, men Samba er ikke så snill. Derfor er det veldig viktig å bruke den testparm. Så da har vi altså to kommandoer som dere bruker. SMB password, testparm. Teste printere er ingen grunn til, fordi at dere har ikke fått tilgang til noen printere. Det er rett og slett fordi at jeg er litt lat. Jeg har ikke orket å sette opp noen virtuelle skrivere for dere. Fordi at å skrive ut på en virtuell skriver, ja, hva gjør du da da? Skriver du ut på liksom papir? Ja, dere skjønner poenget at det går ikke an å teste med en virtuell skriver, så det gjorde vi ikke. SMB Mount, den gjør nesten det samme som SMB Client. Så SMB Client, den lar deg se filene sånn som du ville gjort i FileZilla. Men SMB Mount, den monterer opp, altså kobler opp filene eller mappene på SMB-serveren som et filsystem på din server. Akkurat det samme som du gjør i Windows Utforsker når du har opp forskjellige bokstaver. Så hvis dere skal tenke på det nå, så er SMB Mount det samme som å mappe opp en network drive i Windows Utforsker. Prøv å huske på det. Det kommer vi sannsynligvis ikke til å gjøre som en del. Altså de som har lyst til å prøve det, må gjerne prøve det. Jeg kommer ikke til å bruke noe tid på det. Så her ja. Veldig bra. Ja, jeg har allerede skrytt av at Samba er fantastisk. Men det jeg egentlig skrøyt av var at SMB er fantastisk, fordi at alle operativsystem støtter det. Men hvorfor skal vi bruke Samba? For at, altså, alternativet er å skaffe seg en Windows-server, og så installere Windows-server på den maskinen, da. Ikke sant? Og det fungerer kjempebra. Altså, Windows-server er et knallbra produkt. Så hvis bedriften de allerede har det, så er det ikke noe grunn til å begynne å fortelle at ja, men på et kurs på høyskolen så lærte jeg om Linux, og foreleseren der sa at Samba var veldig bra. Ja, det er ikke noe vits. Men poenget er at Windows-server er et dyrt produkt. For mange bedrifter så er det helt unødvendig. Du trenger ikke det. Men en Linux-server, det koster deg én ting. Det koster at du har gått til kurset her, og at du kjøper en boks til 3000 kroner på Elkjøp. Husk på å kjøpe en serverboks, ikke en vanlig sånn her gaming-PC. Det er et stor forskjell på det. Men uansett, kostnaden er null. Og så er det noen av oss som, i hvert fall litt tidligere, har hevdet at Linux er et veldig, veldig stabilt operativsystem. Det må aldri rebootes. Det bare putrer og går. Mens Windows har den her lille uvanen med at hver gang det kommer en patch, så får dere beskjed om å reboot. Helst med en gang. Og det er ikke noe bra når man driver med tjenester. Men nå til dags er hovedargumentet at Windows Server er faktisk dyrt. Og så koster det faktisk litt grann da, hvis du velger å kjøre Windows på alle sammen, på lisens på klienten også. Så det er en kostnadsside på det. Er dette viktig? Nei, Statoil selvfølgelig, de driter i det, de har jo, tjener jo masse penger. Driver du en mellomstor bedrift i Molde hvor overskuddet er 100 000, så er det kjedelig å betale 40 000 av det i lisens på Windows-produkter. Så det er en sånn avveining. Noen ganger så har det noe å si, andre ganger så er det helt uvesentlig. Ja, vi har sagt det her også.
Det er full støtte for imellom forskjellige operativsystem. Sitter du på Mac, så får du tilgang til filene på Linux. Sitter du på Windows, så kan du få tilgang til Mac. Bla, bla, bla. Fullt frem og tilbake, så det er en fordel med SMB. Kjempebra. Ja. Da kunne vi installert det. Skal vi installere det en gang da, nå, før vi tar pause? Da får vi repetert, og så kan vi gjøre det en gang bare i Aptitude, i stedet for å gå ned til apt-get. Sannsynligvis så er det jo bare apt-get install Samba, men for å være paranoid så kan vi jo sjekke. Aptitude. Ok, Aptitude, enter. Skråstrek, altså over 7-tallet. Og så tar vi hatten, for at vi vet at det starter med Samba. Men nå var vi ikke så heldige. Er det der riktig? Det var litt rart at det sto DBG bak. Enig i det? Det er vanligvis en forkortelse for debug. Og debug, det er feilsøking. Eller på veldig fint oversatt, så betyr det avlusing. Men det er ikke så rart, altså bug er jo lus. Så altså, på en måte, hvis man oversetter det rett over, og det gjør en del, så vil dere se at det er avlusing. Men på vanlig norsk så er det feilsøking. Men vi trenger ikke den varianten, vi trenger bare en som kjører. Så hvis jeg nå vil søke en gang til, så husker dere at det er liten n for next. Og da fikk jeg en som var bindestrek dev. Og da vet dere at dev, det står vanligvis for development, eller en utviklingsversjon. Og det betyr da gjerne noe som er ustabilt, og som hvis vi ikke er utviklere av Samba, så vil vi ikke bruke det. Så da søker vi en gang til. Å herregud, det var bindestrek doc, det står for documentation. Dette var veldig kjedelig. Jeg tror at hvis jeg trykker N en gang til. Oi nei, og enda en. Og enda en, og enda en. Der. Ok, dette var 6 trykk. Skal vi vise dere hvordan vi unngår det? Ok, da prøver vi å søke en gang til. Vi kan bare avslutte Aptitude helt, så dere ser at jeg ikke jukser. Og målet er rett og slett å vise dere styrken i regulære uttrykk. Skråstreken over 7-tallet. Det starter med Samba. Og hvordan skal vi si fra at det bare er Samba? At det faktisk slutter et eller annet? Jo, det er dollartegn. Rett på den. Så den hatten i begynnelsen forteller at det er begynnerlinja. Dollartegnet sier at det slutter det. Så vi søker bare etter Samba. Ikke noe annet. Ikke noe før, ikke noe etter. Og er du programmerer, så lærer du deg det her. Det er vanvittig kraftig, regulære uttrykk. Jeg kan ikke holde kurs i det, men det finnes sånne fine nettsteder hvor dere kan øve på det. Hvor dere kan trene på, hvor dere blir ledet gjennom noen steg. Utrolig nyttig. Men uansett, der har vi Samba. Vi kan se på slutten her at den kjører versjon 4.2.10, og så pluss noen greier som vi ikke trenger å bry oss om. Ok, så det er Samba 4. Så pluss. Nå ser dere at jeg valgte å installere bare Samba, men fordi at den er avhengig av en del andre ting, så kommer det noen andre der. Og da kan vi jo bare si fra at I-en står for at vi skal installere den. A-en står for at den er installert automatisk som en avhengighet. Grunnen til at den tar vare på sånne ting er hvis vi etterpå bestemmer oss for å slette Samba, så kan den slette avhengigheten og rydde opp hvis disken vår blir full. Så trykker jeg G. Og nå ser dere at packages being automatically installed to satisfy dependencies. 32 pakker i tillegg til Samba. Altså den installerer Samba-programmet eller tjenesten for oss, men 32 avhengigheter. Hvis du lurer på hva de er, så kan du bla nedover, bla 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 bla, og se hva de er. Mye rart, men der er den siste. Packages to be installed. Egentlig bare Samba. Når dere kjører apt-get install, så gjør den det her uten på en måte vise det så tydelig. Men den viser litt i den nå. Ja, så hvis du er fornøyd med det her, og det er du jo, det er ikke sånn å begynne å krangle med apt-get, det er ikke noe lurt, så trykker du G en gang til. Og da skjer det her bare. Akkurat det samme som i apt-get. Og siden det er Samba, og det var 32 pakker som skulle installeres, så ser du at den tar unpacking og bla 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 på alle sammen. Det tar litt tid. Grunnen til at dette går steinfort er at vi er på samme fiberlinje som
altså det gikk fort å laste det ned, er at vi er på samme fiberlinje som Universitetet i Oslo. Sitter du hjemme på en dårlig linje, og så veldig har du valgt å laste ned fra et annet sted, så ville det gått saktere. Men alle deres er satt opp til å hente det fra Universitetet i Oslo, som har en bra linje. Ja, ja, ja. Nå begynner det å nærme seg slutten her. Her ser dere at den har lagd konfigurasjonsfila vår, som vi skal prate om etterpå, etc. Samba SMB Conf. Og så når den er ferdig, så står det press return to continue. Og da er vi ferdig. Hvis vi nå søker etter Samba igjen, så vil dere se at i stad så sto det, hva sto det foran her? Det sto non. Vi blar litt nedover. Gå på not install package, bare for moro skyld. Ser dere her? Der står det non. Det er den versjonen som er tilgjengelig, men vi har installert ingenting. Og grunnen til at jeg viser dere her er bare for å, hvis dere får beskjed om å oppgradere noen gang, og så går dere inn i Aptitude for å se hva som foregår, så vil da din versjon stå her, og så vil det stå et høyere nummer der borte hvis du kan oppgradere. Som regel så gjør vi det jo ikke sånn når vi skal oppgradere. Apt-get upgrade. Da oppgraderer den alt du har. Ferdig med det. Men nå er alt det jeg har her inne helt nytt. Men bare sammenlignet med en Windows-maskin hvor du har installert hundrevis av programmer, og det er notifications hele tiden, eller de har automatisk installert for deg, skal du starte maskinen på nytt og så videre. Her er det én kommando, apt-get-upgrade. Den gjør alt. Det er ingenting å tenke på. Det eneste å tenke på er å kjøre den kommandoen av og til. Ja. Da skal vi ta en pause. Så begynner vi på igjen sånn cirka 15 over, hvor vi skal sette opp Samba og se at det virker. Det er jo gøy. Det er gøy med alt som virker.